Hvordan har du det i kveld? Veldig, veldig bra. Jeg skal bare hygge meg og mingle litt. Si hei til Dorte. Da er det vel en av de få jentene jeg har kysset. Kjendiser av alle slag koste seg da God Kveld Norge arrangerte høstens mest glamorøse fest på utestedet Odeon i Oslo. Og det var en ting alle var opptatt av. Det er mange kjente folk her i kveld. Hvem håper dere dere møter? Dorte Skapel. Nei, hva til? Det er drømmet her med Bjørn. Nå kommer Dorte! Dortes 10-årsjubileum som God Kveld Norges programleder ble behørig feiret. Hva er planen for i kveld? Bare ha det hyggelig. Kose dere? Bare kose dere. Planen for kvelden er bare å slappe av, kose seg og ha det morsomt. Ser du all den maten som står her? Den skal få beina gå på, skjønner du? Den skal jeg ete opp. Noen var opptatt av mat, mens andre var bare opptatt av hverandre. Ingen kommentar. Nei. Jeg må jo spørre, er dere kjæreste? Så du den elefanten som fløy over der? Vi er veldig gode venner. Jeg tror folk er litt åpne og deilige i dag. Det ser ikke ut til å være en dag over 60. Og sent ut på kvelden hadde Lene Nystrøm og ordfører Fabian Stang en overraskelse på lur til jubilanten. Ja, det er klart! 10 år til! Gratulerer! Men Lene hadde mer på lur til Dorte.